Tusen takk. Det veldig gøy å være her. Jeg synes at temaene som jeg har fått høre litt av nå bare så spennende og utfordrende for oss. Og jeg ønsker at vi får en skikkelig heftig diskusjon fremover nå, neste året. Men ikke for lenge, fordi det så mange oppgaver å gjøre. Vi kan ikke snakke oss vekk. Hvem mangler her nå? Jeg tenkte jeg skulle begynne litt om status og autonomi og sånt, og da må jeg begynne med meg. Hvem mangler? Sant? Stor feil. Noen som kan se det? Du kan ikke stå her og snakke om autonomi for en pasient, for pasienten, uten at det en pasient som har vært med og lagd dette innlegget, og som med her og holder det. Det står til stryk. Så aldri mer. Sant? Nå har jeg ganske mange vittner på det var skivebom. Ja. Men den kan jo alltid gjøre det bedre en annen gang. La oss se litt på hvordan det ser ut. Jeg kommer fra psykiatrien. Jeg ikke kliniker, men jeg går ganske tett på folka mine. Hvordan ser det ut, det fysiske miljøet vi går i? Jo, det nøkleknipper. Det låste dører. Det personaltoaletter. Det låste dører. Det personalkaffeautomater. Tenk om det kom en pasient eller en slekting på kvelden og tok seg noe kaffe fra termosen. Det personalkantiner, og det dyrere å være pasient og gjest. Husordensregler, leggetider, stuetid. Fjernsynet går av klokken 23.00 midt i filmen. Og det mange ord som vi trenger å lære oss for å ivareta våre rettigheter som handler om klagebehandling, avviksmeldinger, kontrollkommisjoner. Ord som folk som ikke trenger psykiatrien kan greie seg uten å vite noen ting om heldigen de. Og vi har vaktrom, og vi har skjerming, og noen får utgang, og noen får det ikke. Hva slags institusjoner tenker vi på da? Jeg vil ikke si ordet engang. Og så har vi så mange gode medarbeidere. Og så går de i denne strukturen, og så tenker de, var det dette jeg ville da jeg tok utdanningen min? Så får vi høre at vi har makt. Vi går der med nøkleknipp, og det et symbol på makt. Vi ringler med nøkleknippet på vei til dosen. Mange unødige ganger om dagen. Og hver disiplin har sin stammespråk. Dere som kommer fra somatikken har deres helt sikkert. Og de som kan denne sykedialekten som vi snakker i psykiatrien om ansvarsgrupper og ja, enda til mestring jo et sånt nyord i norsk som vanlige folk ikke forstår. Jeg gikk Santiago pilgrimsferden, sant, sammen med noen venner. Det var herlig. Du sier ikke, å, jeg hadde sånn god mestringsfølelse. Nyord i norsk. Mange femstavelsesord med utrolig mange bachelorgrader bak. Og så har vi et ord. Når noen virkelig bryr seg i psykiatrien, da sier vi, pass på, du må ikke bli utbrent. Overinvolvering. Det faktisk en ganske god masteroppgave, Annelise Stubberud, som har skrevet om språk i barnevernet, og hvordan vi ved å bruke disse gode, demokratisk uthørende begrepene, faktisk bruker makt og skaper avmakt. Men vi må si det før vi begynner å være så forferdelig kritiske som vi har lyst til å være når vi skal skape forandring, og si det veldig mye bra. Og siden det så mange her i salen som ikke vet så mye om psykiatri, kanskje, så må jeg bare si det at nye terapiformer virker. Altså, det god evidens for at folk kommer seg ut av alvorlige tilstander mye, mye raskere enn før, med terapier som fungerer. Men hos oss så tar vi en brukerundersøkelse løpende for alle som vil svare på det. Det har vi gjort i ganske mange år nå. Lav svarprosent dessverre, men vi bruker den. Og svaren fra himmel til helvete. 50% av de som svarer sier i tekstkommentarene sine at det var forferdelig. Det var et helvete på alle måter. Da hjelper det så lite at 50% sier at det var bra. Dere reddet livet mitt enda til. Og vi har et faktum som viktig for oss, og det at leveutsiktene for folk som har psykiatriske diagnoser i Norden også betydelig lavere enn for andre grupper.
Bare noen kikk, jeg bare tok noen tilfeldige som ikke var sånn veldig grensesprengende, hverken på den positive eller negative siden, fra vårt lille sykehus borte i Stavanger. Og ja, man blir møtt med respekt, man opplever autonomi. Mange steder. Men nei, de har sagt de vil hjelpe deg. Men de hjelper ikke, de vil ikke. Avmakt. Så har jeg vært så heldig dette året at jeg har fått en opplevelse og reist rundt og sett på hva gjør de der hvor de får det litt bedre til? Der hvor dignity og en autonomy er ord som de snakker om jevnlig. Og da snakker de om håpet. Hvis du mister håpet, da er du fortapt. Og det var det første jeg fikk vite da jeg begynte som leder i psykiatrien. Da jeg først var blitt diagnosen min, sa en pasient til meg, så var det ikke noen igjen å hjelpe. Jeg gikk inn døren til psykiatrien. Først forsvant jeg for de andre, så forsvant jeg for meg selv. Men den ene er nok som var der og sa, det kommer til å gå, vi greier det, du kommer til å klare det. Primærkontakten ga aldri opp, jeg hadde ikke vært for mannen min. Så håpet, det er så viktig. Og som helsearbeidere, så må vi ha det med oss hele tiden, som familiemedlemmer, det er noen som er syk. Altså, inne der et sted, så er jeg jo. Det er bare å ikke glemme det. Inne der, så er det ikke noen som er bipolar. Det er jeg. Drømmene mine. Det er redningen for veldig mange. Helt uavhengig av hvilken terapi de får. Og håpet, det lever jo hele tiden. Det fornyes hele tiden. Og det skapes av helt alminnelige mennesker hele tiden. Et annet begrep som jeg har hørt veldig mye om det siste året, det er valg. Valget. Å velge hjelper oss å se hvem vi er. Ja, vi definerer oss selv sånn som vi vil at andre skal se oss, med alle valg vi tar. Om vi tar på oss blå eller svarte sokker, om vi går i røde bukser eller sort og hvitt. Valgene våre minner oss på hvem vi er og forteller andre om det. Og det bekrefter og det bekrefter og bekrefter. Når vi snakker om valg med helsepersonell, at pasienten skal ta sine egne valg, så sier de «å ja». Og så før de har sagt A-en ut, så kommer motforestillingene. Det er farlig, det. Vårt ansvar er jo omsorgen og ivaretagelsen. Det er jo risiko. Men det er en risiko som har mange sider. Den gir jo muligheten til å se, ja, ok, jeg greide det jo. Hvis det går bra, så ser jeg det at, ja, jeg klarte visst det. Jeg klarte å gå ned til butikken. Kanskje jeg kan gå på avslutningen på skolen til ungene også? Eller, jeg greide faktisk å strikke den sokken, ser rart ut, men tror jeg begynner på den kofta. Eller, kanskje jeg kan greie å begynne å studere til høsten? Kanskje jeg kan ta den deltidsjobben? Og valg, det gir oss ansvar og myndighet. Hvis det går galt, og det er noe vi må snakke om i helsesektoren. Hvis det går galt, så er det, som de sier på Vestlandet, pigede meg det går galt for. Jeg har jo hele risikoen for konsekvensen, og jeg har ikke fått anledning, hvis det var noen andre som tok det valget for meg, til å si, ok, jeg prøver det. Jeg har ikke fått anledning til å teste ut hva jeg kan lære av å velge, men jeg tar hele risikoen. Jeg tar de medikamentene, og jeg har ikke seksualliv lenger. Hvem tok risikoen? Fortalte de det til meg? Nei. Og dette her er pasienter som har sittet i betroelse og fortalt. Og de tror fortsatt at de må fortsette å ta det medikamentet. Så mulighetene til å ta valg, de har store konsekvenser for oss. Og når vi ikke gir pasienten den muligheten, hvem har ansvaret, og hvem har skylden da? Og jeg skal ikke moralisere,
men det veldig fristende akkurat når det gjelder dette. Så nå vi midt inne I recovery, og vi har ikke funnet noe godt ord på norsk. Noen kaller det mestring, noen kaller det bedringsprosesser. Jeg kaller det veien til det gode liv, veien til en sunn helse, veien til et eller annet. Men hva handler det om? Jo, det handler om håp, det handler om valg. Det handler om at vi erkjenner at personene, menneskene, vi alle eier våre egne liv. Vi tar våre egne valg. Livet mitt. Recovery-baserte tjenester, de fokuserer på det som friskt, det som bra, det som der av ressurser. Hvilken vei vil du videre? Det forteller og minner oss alle om, både pasienter og vi som jobber for å hjelpe dem, at livet rikt dere. Og livet leves ikke på sykehuset, og ikke på DPS-et. Det leves I samfunnet. Så tilbudene skal være mest mulig hjemmebasert, og ikke det I tråd med årets styringsdokument, dere, de som leser psykiatrisidene? Ja. Og det basert på likemannsstøtte, peer support. Jeg fikk ta et kurs I fjor, jeg blitt en peer support specialist. Jeg har lært noe om hvordan du ikke snakker med folk, for at hvis du vil at de skal skjønne at ja, livet jo mitt. Så, personens deltakelse I samfunnet gjennom arbeid, og vi har det I Norge, den typen innfallsvinkel. Vi har I Stavanger har vi jobbresept, vi har også NAV som går I recovery-satsingsveien. Veldig mye spennende som skjer. De sier også at du nødt for å ha felles opplæring I hvordan du tenker og snakker og handler sammen med Else og Jens og Serina og Carl for å holde dette perspektivet levende gjennom hver eneste dag, gjennom behandlingen, gjennom perioden hvor du finner fotfest igjen og tar plassen inn I livet. Og ledelsen må gjennomsyres av den samme tenkningen, og det en utfordring, for det gjelder også personalpolitikken. Vi må huske på det når vi skal nærme oss recovery. Hvis vi tenker at ja, kanskje recovery-tenkningen the missing link for at vi skal få det til I norsk helsevesen. For at vi virkelig skal ta det der skrittet og ta det fullt ut og bli så god som vi kan bli, for det vet vi kan. Og det bygger på en borgerrettskampen I USA, blant annet. Det mange historiske løp som har brakt oss der vi I tenkningen om recovery I dag. Men det viktigste å huske at det faktisk dreier seg om makt, som også helseministeren har snakket om, og flere andre. Og vi må huske på at det den enkeltes egen reise. Det blir aldri en recovery-tjeneste som manualisert. Og en amerikansk professor som også samarbeider med flere miljøer I Norge, som heter Larry Davidson, har sagt at når vi innretter tjenestene våre sånn at vi har den beste kvaliteten vi kan ha, evidensbasert, og tilbyr den på den enkeltes premisser, sånn at, og the proof of the pudding, at det virkelig oppleves, sånn at det gir en hjelp til den enkeltes mål og vei til et godt liv. Da kan vi kalle oss en recovery-basert tjeneste. Og definisjonen som de har I Arizona, hvor de har en fantastisk tjeneste med 60% av de ansatte, har erfaring med psykiatriske problemer. Så sier de, recovery, hva det? Jo, det å huske hvem du inni deg. Ikke hvem du var før du ble syk, hvem du Og bruke dine sterke sider til å bli det menneske du har mulighet for å være. Og dette lever de ut I den organisasjonen. Der sitter noen av de som var på kurs med meg. Vi hadde det utrolig gøy I litt over 14 dager. Det fem veier å følge, sier de I Arizona, på denne veien til en recovery-tenkning. Og det handler om pasientenes, personenes egne mål. Meningen med livet viktig hvis du skal finne veien du skal gå. Hvis ikke du har tenkt gjennom hva viktig for deg I livet, ja, hvordan vet du da hvilken vei du skal gå? Håpet som vi har snakket om, valgene, jeg velger altså jeg, og at den enkelte tar sine ressurser fullt I bruk I samfunnet, og at det mangfoldig. Feire, de sier celebrate diversity. Av og til så har amerikanerne veldig blomstrende uttrykk, men den der synes jeg var veldig god.
Så det noen australiere som har vært og tenkt, møtt spørsmålet som kommer, særlig i Norge hører vi dette, ja, men recovery-tenkningen evidensbasert? Etterpå skal vi komme tilbake til hvorfor det kanskje et irrelevant spørsmål. Det ofte de samme personene som sier det, sier, ja, men vi gjør jo dette allerede. Og da lurer jeg på hvor spørsmålene kommer ifra. Men Mary O'Hagan har undersøkt og sett på mange studier, metastudier, og funnet ut at hvis vi gir våre pasienter muligheten til å ha en coach som har trent seg i recovery-samtaler og hvordan vi jobber for å ta livet tilbake, så får de økt livskvalitet. De deltar mer i samfunnet rundt seg. De har mindre dødelighet, takler stress bedre, og så videre, og så videre. Og det blir lettere å forhandle med sånne offentlige etater. Hva gjør de? Jo, du må ha et nytt språk. Og da vi tilbake til innledningen her. Det et menneskespråk, et nært språk, et jeg-språk. Det snakker om styrker. Ja, så flott. Og da går vi veldig ofte når noen har fortalt oss om noe bra, så sier vi, å ja, så fint, ja, men da ringer jeg til venninna di og så sier at da går dere og svømmer en gang i uken. Nei, du lytter, og så sier du, å, så flott. Hva mer har du tenkt om det da? Skape rom for refleksjon, for å utvide og utvikle styrkene. Og være menneske først. Og vi kommer til menneskeverdet, spørsmålet om menneskeverd. Der en amerikansk-tysk, egentlig tysk, sosiolog som skrev en artikel i Die Zeit i fjor sommer som traff meg veldig. Og han har også skrevet en bok som heter The Sacredness of the Person. Og sier at menneskeverd, det ikke forhandelbart. Det ikke, du kan ikke definere det vekk. Du kan ikke trekke noe ifra det. Du kan ikke si, vi har bare så mye. En person som ligger i sengen og er, ikke kan bevege seg, har mindre av det enn andre. Det hører uten unntak til et hvert menneske. Du kan ikke gjøre deg fortjent til det. Du kan heller ikke tape ditt menneskeverd. Ikke engang med konflikt med andre menneskers menneskeverd. Det er utrolig viktig. Det burde henge på veggen. Det er en julegavebok. Gi det til alle deres venner. Praktfull, kjekk å lese, utfordrende. Og så må vi spørre, da var et menneske? Og i de spørsmålene så tenker vi, og Joas sier, du blir et menneske, du blir det menneske du er. Og du skaper menneskeverd som en verdi for oss gjennom de handlingene du gjør hele tiden. Og han snakker om at handlingen og kreativiteten er en iboende evne i oss mennesker. Og når jeg tenker på dette med kreativiteten, så går jeg rett tilbake til hvordan recovery-folkene jobber. Livet er rikt, dere. Men samtidig må du stille spørsmål tilbake til oss i psykiatrien. Ja vel, dere putter jo disse merkelappene på folk. Og reduserer dem. Det er jo en reduksjonisme som er skummel. Uetisk. Hvordan håndterer vi dette? Så vil det gi oss diagnosebasert finansiering. Forsterke det enda mer. Enda mer ut på ville veier. Så autonomi, temaet vårt, det er jo det vi har snakket om hele tiden. Det er livet selv. Jeg tenkte at jeg kan ikke få et sånt tema uten å gå ordbokveien, men jeg vil ikke begynne med det. Men dette her var begrepene som jeg fikk opp sånn fra øst og vest på forskjellige språk. Når jeg skulle se på hva autonomi var. Frihet, lek, flotte ord. Sant? Immunitet, alburom, fribord. Og så jeg på antonymene, og da ble jeg så deprimert. Første som sto der var avhengighet. Åh ja, det får være nok. Og det hjelper jo ikke å grave oss ned i det ikke er bra. Men jeg stiller meg et spørsmål. Hva var det som har skjedd? Folk har holdt på og skrevet vettuge, inspirerende ting om recovery ute i verden. Om autonomi, selvstyring. I 20 år. Og hvordan har vi i Norge greid å henge denne brukermedvirkningsmyra? Hvor mye brukermedvirkning skal vi la dem få? Skal vi spise vafler i ettermiddag, eller vil du gå en tur rundt mosvannet?
Ja, vi skal ha et møte og diskutere det i dag, og i morgen så tar vi et møte til, og da får du være med. Får være med. Se alle tekstene dere ser hvor ofte det står får være med. Det er sånn, tut-tut. Hvorfor er det en brukerorganisasjon i Norge i psykiatrien som heter We Shall Overcome? Det er et tankevekker, og det er folk som sier ifra, det kan jeg love dere, det vet helseministeren også. Og de får det til. Så, hvordan endrer en recovery-basert tjeneste, tenk tilbake til Larry Davidson, pasientene, men også de som hjelper? Jo, de som søker hjelp, de blir vant til å møte respekt. Ja, som en selvfølgelig ting. Velkommen. Ja, har du lyst på litt kaffe? Ja, da ses vi om en uke. Da er vi enige om referatet. Journalnotatet er jo selvfølgelig noe man er enige om, som et referat fra et vanlig møte. Så, men det var flott. Takk skal du ha. Det var kjekt å snakke med deg. Og så blir de vant til å bli møtt som ordentlige mennesker, og forventer det av alle. Og det gjør noe med dem. Det bygges opp. Egenverdien. Den autonome borger, aktøren i samfunnet, brukeren av tjenestene, blir skapt. Og ikke ble skapt, blir skapt hver gang for hvert møte. Og alle som møter denne personen, ja, de blir jo også. De ser det. Oi, se, det virker jo. Du får en bekreftelse. Og samtidig så ser de, ja, det er jo sånn det skal være. Og så tror de også på at det de gjør virker. Og så går de til sjefen og kollegene og regner med at de skal bli møtt med respekt. Så tør vi å prøve nye løsninger. Og dette gjør noe med oss som ledere. Skaper vi støttende omgivelser? Hvordan går det an å ha et fryktbasert New Public Management-lederskap i helsesektoren? Nå sa jeg det, jeg var ikke sikker på om jeg ville tørre å si det, men det tror jeg vi har. Hvis vi skal ha denne snillheten og omtanken og omsorgen for våre pasienter. Vi kan lære andre steder, og jeg synes ikke vi skal forske i 10 år. Jeg vil ikke ha 5 eller 10 doktorgrader til på dette temaet. Jeg vil ha erfaringer. Noen få piloter, dette er mitt ønske, og så vil jeg at vi skal sette i gang og rulle det ut i hele landet. Vi trenger en analyse av hvorfor vi ikke har fått det til. Hva er snublestenen i Norge? Det må vi vite. Så trenger vi at vi har en satsing som pasientene og deres pårørende er med i hele veien. Det nytter ikke at vi som helsepersonell sier at ja, nå skal vi gjøre recovery. For det her må de virkelig driverne inn, og det er våre pasienter. Jeg skal ikke lede i allsang, men jeg har lyst til at vi skal ha Nynne Gabriellas sång inni oss. Det er nu som livet er mitt. Jeg har fått en stund her på jorden. Jeg vil kjenne at jeg har levt mitt liv. Det er en rettighet vi alle har. Og den gir vi til hverandre, uten å kreve noe igjen. Og da får vi veldig mye. Takk for oppmerksomheten.